Det er litt hyggelig når jeg ser mange, så føles det mer naturlig. Ja, takk for tilliten til å kunne få tale litt fra Guds ord. Og vi skal lese litt fra juleevangeliet i dag, blant annet. Og så skal vi også se litt på en fortelling fra det gamle testamentet som vi hadde oppe på et barnemøte tidligere i år. Vi mennesker, vi gleder oss jo over å ha noen dårlige nyheter å fortelle. Det er helt utrolig hvor spennende vi synes det er å fortelle noe forferdelig som har skjedd. Og den siste tiden så har vi jo også nærmest flommet over av dårlige nyheter. Nyheterne de frøtser i dårlige nyheter om nye koronautbrudd, klimakrise, økonomisk nedgang. Men heldigvis så er vi også glad når vi kan fortelle gode nyheter. Og en av de største gledene som vi mennesker har, det er for eksempel når vi får et barn. Da er vi ganske raske med å formidle den nyheten. Det husker jeg selv når vi har fått våre unger. Den gladnyheten, den var vi raske med å formidle til familie og venner. Jeg må ta en liten illustrasjon. Er det noen av dere som spiller på pengespill? For eksempel Joker? Ja da, dere skal slippe å avsløre det her. Men jeg har av og til tenkt på, får de alltid kontakt med de som er vinnerne av Joker-premien? Og kanskje det har vært noen Joker-vinnere som har gått glipp av denne nyheten, at de var ukens Joker-vinner. Og tenk altså for en trivelig jobb de har, de som kan ringe rundt til dem som har vunnet flere millioner i Joker-potten. Og hvis jeg hadde jobbet som en sånn Joker-TV-vert, så skulle jeg jammen gjort hva jeg kunne for å komme i kontakt med vinneren. For det må jo være en fantastisk nyhet å kunne formidle. Da Jesus ble født for 2020 år siden, da kan vi få et inntrykk av at Gud nærmest ikke klarer å vente med å fortelle denne gladnyheten. Nå skal vi lese et utdrag fra juleevangeliet. Jeg regner med at dere planlegger å lese hele juleevangeliet på julaften, så vi kan lese et utdrag i dag. Og da skal jeg lese fra vers 4. Lukas evangeliet kapittel 2 og vers 4. Kanskje noen som har med seg Bibelen nå vil slå opp. Lukas 2:4. Josef dro da fra byen Nazaret i Galilea opp til Judea, til Davids by Betlehem, siden han var av Davids hus ett, for å la seg innskrive sammen med Maria, som var lovet bort til ham. Og som ventet barn. Og mens de var der, kom tiden da hun skulle føde, og hun fødte sin sønn, den første fødte. Hun svøpte ham og la ham i ei krybbe, for det var ikke husrom for dem. Det var noen gjetere der i nærheten som var ute på marken og holdt nattevakt over flokken sin. Med ett sto en Herrens engel foran dem, og Herrens herlighet lyste om dem. De ble overveldet av redsel. Men engelen sa til dem, «Frykt ikke, jeg forkynner dere en stor glede, en glede for hele folket. I dag er det født dere en frelser i Davids by. Han er Messias Herren. Og dette skal dere ha til tegn. Dere skal finne et barn som er svøpt og ligger i en krybbe. Med ett var engelen omgitt av en himmelsk hærskare som lovpriste Gud og sang, «Ære være Gud i det høyeste, og fred på jorden blant mennesker som Gud har glede i.» Jeg forestiller meg at Gud, han var så ivrig etter å få fortalt disse gode nyheterne om at verdens frelser var født. Så han gikk med en gang i gang
med å se etter hvem han kunne få formidlet denne gladnyheten til. Og så valgte han å sende englene til Betlehemsmarka for å fortelle det til gjeterne. Det jo faktisk de som de første som får høre denne nyheten. Vi kan lese en gang til det som ifølge Bibelen, det første som ble sagt etter at Jesus var blitt født. Og det engelen som sier til gjeterne fra vers 10. Frykt ikke. Se, jeg forkynner dere en stor glede. En glede for hele folket. Og legg merke til disse ordene. Engelen han ville forkynne en stor glede. Det var budskapet han hadde fått fra Gud å fortelle til hyrda. Det noen som kan tenke seg hvilke greske ord det som skjuler seg i denne setningen? Jeg mistenker at flere av dere er klar over hvilket ord det vi snakker om. Nå det sånn at hyrdene i Betlehem, de skjønte sannsynligvis ikke gresk. Så vi må jo forestille oss at englene de brukte det språket som de kunne, som var arameisk, som var språket i Israel på den tida. Men når Lukas skulle oversette disse ordene til gresk, sånn at flere kunne forstå fortellingen om Jesus, da valgte han ordet evangelizomai, som ordet for et gledesbudskap, eller det å forkynne en stor glede. Og det jo det ordet som har blitt til for eksempel evangelisering, evangelizomai. Det greske ordet for gledesbudskap, eller gode nyheter, det evangelion. Og på latin så ble det til evangelium. Og gjennom kristendommens historie så har ordet evangelium, det har vært titelen på fortellingen om Jesus, som de gode nyheterne om at i jula for 2020 år siden, så ble det født en frelser i Davids by. Nå var det ikke de kristne som fant opp ordet evangelium. Det var jo et ord som fantes i det greske språket, som de bare tok i bruk. De fant det ordet som passet best om de gode nyheterne om Jesus, når det skulle formidles til språket, som flere kunne forstå det. Det er heller ikke første gangen at ordet evangelium brukt i bibelsk sammenheng. For det finner vi også i den greske oversettelsen av det gamle testamentet, som ble laget før Jesus ble født. Og nå har jeg lyst til å ta dere med til en fortelling i det gamle testamentet, hvor dette ordet blir brukt. Og det nettopp den fortellingen som jeg fortalte på barnemøtet første søndagen i advent, om beleiringen av Samaria. Og det en av mine favorittberetninger i Bibelen. Den fant sted i Samaria, midt på 800-tallet før Jesus ble født. Og det sikkert mange av dere som kjenner den fortellingen, men jeg gir en lite grov skisse om hva denne handler om. Samaria var hovedstaden i Nordriket, Israel, etter at landet var blitt delt. Og på denne tida så hadde de hatt en ganske tvilsom konge. Dere kjenner kanskje navnet Akab. I den nye oversettelsen av Bibelen så har han fått navnet Ahab. Han var en ganske grusom person, får man inntrykk av. Og han var akkurat død når denne fortellingen som jeg skal snakke om nå hadde funnet sted, og sønnen hans Joram var blitt konge. Og så det samtidig som profeten Elisha er virksom i Samaria. Og de har hatt en lang periode med konflikter med Syria, eller det rike som var der som Syria er nå. I min bibeloversettelse så blir de kalt Aramera. Og de hadde en konge som heter Ben-Hadad. Og denne konflikten kulminerer med at Ben-Hadad kommer med sin syriske hær og omringer Samaria
og beleirer byen på alle kanter, så ingen kommer seg hverken ut eller inn. Og det fører til en forferdelig krise I denne byen. Og noen av fortellingene fra denne situasjonen jo blant de mest grusomme gjennom hele Bibelen. Jeg ser at det noen unger, så jeg tror ikke jeg skal ta og dele de hendelsene. Dere får heller dere voksne ungdommer lese, hvis dere veldig nysgjerrige på hva som faktisk foregikk I denne byen. Men vi kan forestille oss desperate mennesker som ikke aner sin uro. De har ingenting å spise. Det blir rett og slett en hungerskatastrofe. Og de bruker hva som helst som mat. Og disse fortellingene om hva som skjedde I byen, det illustrerer desperasjon, og det et uttrykk for den åndelige situasjonen I byen. Det for øvrig et tema som ikke rekker å komme så mye inn på I dag. Men kong Akab, som hadde vært konge I en god periode før denne fortellingen, han hadde gjort sitt ytterste for å få folk til å få israelittene til å slutte å tro på den levende Gud. Og han hadde fått folk med til å I stedet tilbe av guder. Men selv om det var ikke mange som lenger tilba den levende Gud, så var det noen som nekta å forlate troa på Gud som hadde vært med Israel gjennom historien. De nekta å bøye seg for avgudene, og en av disse var profeten Elisha. Og så prøver jeg å forestille meg hvordan det kan ha vært å være profet I denne umulige situasjonen, hvor han sikkert fikk høre rett som det var. Ja, hvor Gud nå? Var det ikke du som påstod at Gud kunne utfri oss? Og vi kan bare forestille oss det presset som han må ha hatt, og de få trofaste som fortsatt tilba den levende Gud. Og på den ene siden så var jo hans oppdrag å forkynne dom over lederne som hadde vært ugudelige, og som var ugudelige, med risiko for sitt eget liv. Og på den andre siden så må det ha vært en veldig sorg for Elisha å se folket sitt gå til grunne som følge av sin ugudelige framferd. Og jeg forestiller meg hvordan profeten har ligget på kne og ropt til Gud om hjelp for folket sitt. Han kjente til fortellingen fra tidligere tider, og han hadde sett hvordan Gud kunne gripe inn. Og han håpte at kanskje dersom Gud på nytt kunne vise sin storhet og utfri Israel enda en gang, kanskje folket da ville omvende seg. Og så leser vi videre I fortellingen. Unnskyld, jeg har ikke fortalt hvor vi I Bibelen. Vi I andre kongebok, kapittel 7. Hvis det noen som vil slå opp og være med å lese der. I andre kongebok, kapittel 7, det vi befinner oss. Og når vi leser fortellingen der, så ser vi at Elisha sin bønn blir hørt. Gud bestemmer seg for enda en gang å redde Israels folket med et mirakel. Og han bestemte seg for å gjøre det på en sånn måte at ingen skulle være I tvil om at det var Gud som hadde vært på ferde. Og da tenkte jeg vi skulle lese denne fortellingen fra 2. kongebok kapittel 7 og vers 1-9 skal jeg lese. Da sa Elisha, hør Herrens ord. I morgen på denne tiden skal en sia mel selges for en sjekel ved byporten I Samaria, og to sia byggmel selges for en sjekel. Og de som har lest første delen av denne fortellingen, de vet jo det at det ble kjempedyrt å kjøpe mat I denne situasjonen hvor det var hungersnød. Og det Elisha sier, det at I morgen så skal dere få maten på supertilbud. Det lenge siden det har vært så billig mat I Samaria noen gang som det dere skal få I morgen. Og da sier kongens våpenbærer og beste støtte, han tok til ord og sa til gudsmannen,
Om så Herren lager luker I himmelen, kunne ikke dette skje. Elisha svarte, du skal få se det med egne øyne, men du får ikke spise av melet. Nå satt det noen ved byporten. Nå satt det ved byporten fire menn som led av en hudsykdom. De sa til hverandre, hvorfor skal vi bli sittende her til vi dør? Sier vi at vi går inn I byen, kommer vi til å dø, for det hungersnød. Blir vi sittende her, kommer vi også til å dø. Kom, nå går vi over til arameernes leir. Lar de oss leve, berger vi livet. Dreper de oss, dør vi. Så det var på en måte valget mellom to onder. Vanskelig å vite hva man skal velge når det to onde utveier. I skumringen brøt de opp for å dra til arameernes leir. Men da de kom til utkanten av leiren, var det ingen der. Herren hadde latt arameerne få høre larmen av vogner og hester, larmen av en stor hær. Da sa de til hverandre, «Nå har Israels konge leid inn hittittkongen og egypterkongene for å overfalle oss.» Så brøt de opp og flyktet I skumringen. De forlot teltene, hestene og eslene sine, hele leiren slik den lå, og flyktet for å verge livet. Da disse mennene med hudsykdommen kom til utkanten av leiren, gikk de inn I et telt, hvor de spiste og drakk. De tok med seg sølv, gull og klær og gikk bort og gjemte det. Så kom de tilbake og gikk inn I et annet telt. De tok med seg det som også var der og gikk bort og gjemte det. Men, og hør etter, men så sa de til hverandre, det ikke rett det vi gjør. Dette dagen for gode nyheter. Tier vi og venter til morgenen gryr, fører vi skyld over oss. Kom, la oss gå og fortelle dette I kongens slott. Det like så godt med denne beretningen. Det at Gud, han bruker de ubetydelige. Lederne hadde sviktet. Soldatene var redde. Og så det disse utstøtte tiggerne som får oppdraget å formidle Guds frelse. Ja, dere kjenner kanskje til, jeg ser det mange ungdommer og barn der også, at frelse, det et fremmedord for å bli reddet. Det betyr redning. Så Guds frelse, det Guds redning. Hvordan det vi tenker om de fattige? Når jeg ser på dere, så ser jeg veldig få fattige. Hvordan det vi tenker om tiggerne og de utstøtte? Disse ikke så smarte. De har lav moral. Og de tenker bare på seg selv. Det ikke ofte slik vi tenker når vi møter tiggerne, de utstøtte? Derfor det så fint med fortellinger som slår I hel sånne stereotypiske forestillinger. For hva det tiggerne sier? Det ikke rett det vi gjør nå. Dette dagen for gode nyheter. Tier vi og venter til morgenen gryr, fører vi skyld over oss. Det et så vakkert begrep, dette gode nyheter. Dette dagen for gode nyheter. Og for en moralsk innsikt de hadde disse tiggerne. Tenk! De har blitt utstøtt fra folket sitt. Og de kunne gjerne bære nag til innbyggerne I Samaria. Ja, de kunne ha god rett til å mene at nå kunne samaritanerne bare ha det så godt. Nå får de endelig igjen for sin umenneskelige framferd. De kunne faktisk ha mange gode grunner til å bare fortsette festen. Og uansett så ville det jo ikke være noe krise om de tok seg en blund etter festen og sov litt. Og så kunne de gå til byporten dagen etter og fortelle om nyheterne. Men I stedet så tenker de at tier vi og venter til morgenen gryr, fører vi skyld over oss. Disse enkle, ubetydelige menneskene var det Gud brukte. Og hvem var de første menneskene som Gud fortalte de gode nyheterne om Jesus sin fødsel? Det var jo de enkle hyrdene på Betlehemsmarka. En gang jeg leste denne fortellingen, da var jeg 26 år og hadde akkurat begynt på pastorstudiet til baptistene sin pastorskole. Og jeg hadde akkurat lært om den hellenistiske perioden etter Alexander den Store. Nå skal jeg bruke litt fremmedord og
och koncentrera dokker. Alexander den store, han har dere hört om. Och en av konsekvenserna av Hannes, han erobrade ju hela Midtösten. Och han sørget för att grekisk blev det nya handelsspråket på något sätt. Det är det språket de brukte för att kommunicera mellan länderna, akkurat som engelska fungerar idag i dessa länder så han hade erobrat. Och på den tiden så efter Alexander den store så bodde det judar runt i flera av länderna, inte bara i Israel. Och bland annat så bodde det en god del judar i Egypt och i huvudstaden Alexandria. Och de mestet jo etter hvert forståelsen av det israelske språket, og de så behovet for at de måtte få oversatt det gamle testamentet, sånn at også folk som bodde utenfor Israel kunne forstå fortellingen om Guds under. Så de sørget for å få oversatt hele det gamle testamentet til gresk. Och det har fått ett sån väldigt fint namn, Septuaginta kallas den översättelsen. Blev översatt i det ska vi säga det blir det andra århundra eller det tredje århundra, nej, ja, på 200-talet en gång före Kristus. Och när jag akkurat hade läst den berättelsen om belägringen av Samaria och där står detta är dagen för goda nyheter, så blev jag väldigt nyfiken på hvilken ord brukte de när de översatte det till gresk, disse gode nyheterna. Så gikk jeg til en av læreren på pastorskolen som jeg gikk og spurte om han kunne hjelpe meg å finne det ut. For han hadde vist oss en utgave, de hadde en utgave av denne gamle greske oversettelsen av gamle testamentet. Og neste dag så, og han lovte han skulle sjekke det, så neste dag så var jeg spent på hva han hadde funnet ut, men han hadde selvfølgelig ikke hatt tid å sjekke det, og heller ikke neste uke hadde han hatt tid å sjekke det. Så da bestemte jeg meg for å ta saken i egne hender og strena inn på biblioteket og begynte å rote disse gamle bøkene. Og der fant jeg Septuaginta. Og begynte å bla. Og jeg hadde allerede begynt å lære meg litt av de greske bokstavene. Så jeg klarte faktisk å nøste meg frem til 2. kongebok, kapittel 7 og vers 9. Og vet dere hva jeg fant ut? Mistanken min stemte. Det ordet som de har oversett dette dagen for gode nyheter, på gresk. Det var evangelium. Eller evangelion på gresk. Så mer än 200 år för detta skulle bli titeln på berättelsen om Jesus, så var ordet i bruk om det att fortälla Guds goda nyheter. Så hvis vi blandar lite gresk och norsk så blir verset i andra kongebok kapitel 7 och vers 9. Så blir det, dette er dagen for evangelium. Skjønner dere den? Dette er dagen for gode nyheter. Så hva skjedde videre om, hva skjedde videre med fortellingen om Jesus, om evangeliet? Jo, Jesus han sørget jo for å lære opp en gruppe disipler som fikk i oppdrag å fortelle videre om de gode nyheterne, om evangeliet. Og la oss lese et vers som viser holdningen til disiplene overfor dette oppdraget. Og da kan dere slå opp i Apostlenes gjerninger, kapittel 4 og vers 20. Apostlenes gjerninger, kapittel 4 og vers 20. Da har dere funnet det frem, håper. Og det er apostlene som har blitt tatt på fersk gjerning på torget hvor de sto og fortalte om Jesus. De tok oppdraget på alvor det og fortsatte å fortelle om evangeliet. Og nå skal dere høre hva de hadde å si til sitt forsvar når de ble avkrevd en forklaring på hvorfor de fortsatte med detta till och med efter att de var blivit trua på livet till att sluta och fortälla om Jesus. Så säger de: "Men vi kan inte låta vara att tala om det vi har sett och hört." Så det var hållningen till de apostlarna om uppdraget att fortälla evangeliet.
De kunne heller ikke vente med å fortelle de gode nyheterne. Og sånn har det fortsatt. I 2000 år så har det alltid vært noen som har tatt oppdraget alvorlig og fortelt videre de gode nyheterne, om og om igjen. Og til og med vi som bor langt unna Israel I Norge har vært så heldige å få høre om evangeliet og ta imot frelsen. Og nå det så viktig at ikke denne fortellingen stopper med oss, men at vi sørger for å få fortalt den videre. Og det som så fint med evangeliet, det at det gode nyheter. Og det godt å fortelle gode nyheter. Det så fint. Det må være så fint å være på programlederen på Joker og kunne ringe og si «Hei, du har vunnet så og så mange millioner I Jokerpremien». Og det også et privilegium å få fortelle de gode nyheterne om Guds frelse I Jesus. Og heldigvis så sørger Gud for å kontinuerlig ha noen som forteller om Jesus. Så selv om denne jula spesiell, for den omrammes av dårlige nyheter, så kan vi som kjenner disse gode nyheterne, vi kan huske å glede oss over evangeliet, for det var et gledesbudskap som engelen kom og forkynte til hyrden. Jeg forkynner dere en stor glede, sa engelen. Og hva var hyrden sin reaksjon? Jo, det står I slutten av juleevangeliet, de priste og lovet Gud for alt de hadde sett og hørt. Så det kan være et av oppdragene våre I jula. Pris og love Gud for evangeliet om frelsen. Og samtidig så kan vi reflektere litt rundt ordene som disse tiggerne I Samaria sa til hverandre. Tier vi og venter til morgenen gryr, fører vi skyld over oss. Kom, la oss gå og fortelle dette. Da kan vi avslutte med en bønn om at vi på nytt skal bli grepet av evangeliet. Og få en fornyet fryd over evangeliet som disse hyrdene også opplevde. Så vi kan prise og love Gud. Og at vi også får et ønske om å dele det med flere. Med familien vår og med mennesker som vi skulle ønske ville ta imot evangeliet. La oss be sammen. Kjære Gud, takk for denne største nyheten, denne største gladnyheten I verdens historie. Og du sendte Jesus, verdens frelser. Og du var ikke sen om å begynne å formidle denne gladnyheten. Du formidlet den med engelen til Betlehems, til hyrden på Betlehemsmarka. Du kalte disipler som fikk I oppdrag å fortelle videre evangeliet. Og takk for at de skydde ikke sine egne liv engang for å fortelle evangeliet. Og de forbilder. Takk for alle som gjennom historien har tatt på alvoret oppdraget å fortelle videre evangeliet. Og så ber at vi I denne spesielle jula skal få hjelp til å se dette verdifulle evangeliet om deg, Jesus. At vi kan prise og love deg, akkurat slik som hyrdene gjorde. Og så ber at vi skal få denne holdningen til disse tiggerne, når de hadde skjønte at de hadde et gledesbudskap å fortelle, så skjønte de at det var ikke rett hvis ikke de formidlet det videre med en gang. Og gjør det også maktpåliggende for oss som har tatt imot frelsen og gi den videre til barna våre og til andre som vi så gjerne skulle ønske ville ta imot frelsen. I Jesu navn. Amen.